Minha mamma de lei, docker. E aqui vem de lei, um anino. Pode espirrar só ali lá, né? Pausa, Lutzão. Lille venn, Linus, blir du forspilt? Vil ikke mamma ha dere på pattene som vi er nå? Du, lille venn, ja. Uff, dokkliten. Hvor stygg hun er da? Linus, ja, du er skjønn. Skal du få komme noen 6 stykker, så det er litt trangt på plassen. Så du må bare vente litt da. Linus. Ja, legg deg bare ned og vent. Det blir bedre plass. Jeg holder med deg.